V75 på Vare Orkla Arena på lørdag. Andreas Opheim, han er aktuell med et par Ramstad-hester. Ramstad Balder i V75 med en svek som favoritt i Sverige i sin siste start og kommer nå ut etter litt pause. Hva er status på han? Nei, det ser bra ut. Han har trent bra. Det var ikke noe gærlig med det siste løpet, men ja, han har ofte vært god etter pause, så han har fått litt rolig, og så har vi trenet han ganske bra etterpå. Litt kåret i mellomtiden, og du viste hesten fram i en ordentlig fartsprøve. Fortell litt om opplegget rundt det. Ja, da jeg var på kåring, og han skulle jo vise seg frem, så vi kjørte en 1000 meter. Da kjørte vi ganske sakte første 1000, og så kjørte vi 15 siste 5, og det så veldig bra ut i hvert fall. Så det er vel cirka 3 uker siden jeg er det, så fikk en litt blåser da, så, ellers har han jo trenet på hjemme. Føler du han er godt klar for V75-1 på lørdag? Ja, det synes jeg. Det er så bra det kan bli, tror jeg. Og, sånn fisk, tror jeg, så... Han har jo aldri vært sånn kjempeglad i sånn sølebane, men jeg tror kanskje det blir greit til lørdag. Det var ikke meldt så mye regn. Og ja, det ser ut som det klaffer ganske bra. Har du god tro på han på lørdag? Ja, håper vi leder hele veien. Lillebror Ramstad Frekken i V75-finalen. Han kommer ut etter pause og står med 5 strake seire i raden. Alle er vel også fra V75. Fortell litt om sesongen han har hatt. Ja, den har jo vært voldsom da. 5 starter og 5 seire i V75. Det er jo ikke så lett, men da treffer vi veldig bra med matchingen der. Da. Så, ja, sist vi meldte den i vanlig grunnlagsløp, så hadde den 99 000 grunnlag, og nå har den 399, så det er jo litt annen klasse sånn sett. Men sånn motstandsmessig så er det kanskje, han står kanskje 20 meter dårligere enn han gjorde i de siste løpene, men han var jo overlegen da, så jeg har litt tro nå. Det ser ut til at det er litt endringer i programmet. Kan du fortelle litt om hva og hvorfor, og hva du håper at det kan gi? Ja, vi river nok framskoa. Han har gått en del uten sko i trening, og det har funket veldig fint før også. Men i løpet av tidligere år så har vi ikke sjanser på noen ting. Det har vi bare safet inn, liksom. Så han har gått med langvogn og med sko. Men nå setter vi på Modify og river framskoa i hvert fall. Så det blir nok litt rappere i steget, tror jeg. Optimistisk også til denne? Ja da, spor 12 og sånn er vanskelig. Det må ikke bli alt for mye plunder på veien, tror jeg. Men han er seig når han får fritt fram til slutt der, så tror han passer veldig, veldig mange i hvert fall. God tur da. Takk.